Velkommen til nettseminar om helsespråk. I de neste 90 minuttene skal vi rette oppmerksomheten mot det språket vi bruker når vi snakker om helse og sykdom. I løpet av 8 innlegg så skal vi få høre om ulike aspekter ved dette helsespråket. Mitt navn Erlend Hem. Jeg programleder I dag. Og ellers jeg leder av gruppe for norsk medisinsk fagspråk, som en av arrangørene til dette seminaret. Vi skal også lansere en bok I dag. Den ser slik ut, og heter rett og slett Helsespråk. Og det noen smakebiter fra denne boka vi skal få presentert I dag. Dette seminaret og denne boka har ikke gjort seg selv. Vi takker for økonomisk støtte fra Direktoratet for e-helse, Helse Sør-Øst regionalt helseforetak og Språkrådet. Vi takker også Kreftforeningens vitensenter for at de sørger for lyd og bilde og all teknikk I dag. Men ikke minst så vil jeg takke alle bidragsyterne bak boka. Det 25 forfattere som I 23 kapitler beskriver dette språket som vi bruker om helse og sykdom. Det derfor med både stolthet og glede vi nå lanserer denne boka I dag. Jeg håper at mange vil finne mye av interesse. Den blir lansert samtidig både på nettet og på papir. Og den finnes tilgjengelig I fulltekst. Både som PDF av enkelt kapitler og som hele boka. Magne Nylena kommer tilbake til det I det aller siste innlegget I dag. Dette et nettseminar, og det betyr at vi gjerne vil ha dialog med dere som følger med på skjerm. Og til høyre på skjermen deres så står det et felt hvor det står «Bli med I samtalen». Og her alle velkomne til å stille spørsmål og kommentarer, Og så blir det litt tid, men bare litt, etter hvert innlegg til dialog med foredragsholder. Da gjør vi oss klar til det aller første innlegget I dag. Tidligere var det kanskje helst et lite knippe med entusiaster som brydde seg om helsespråket. Slik det ikke lenger. Og noe av grunnen til det at politikerne har begynt å engasjere seg. Myndighetene har virkelig fått øynene opp for hvor viktig helsespråket Så det derfor naturlig at det aller første innlegget I dag vi en politiker, statssekretær Maria Jarmann Bjerke I helse- og omsorgsdepartementet, har spilt inn en liten hilsen til seminaret. Aller først vil jeg takke for muligheten til å si noe om arbeidet vårt med klart språk I helsetjenesten. Det veldig fint å se forskjellige aktører I sektoren som samlet her I dag til erfaringsutveksling om arbeid med klarspråk og terminologi. For regjeringen dette et viktig arbeid for å nå våre mål. Vi ønsker å skape pasientens helsetjeneste, hvor pasienter og brukere aktive deltakere I helsehjelpen de mottar. Vårt mål å bygge en helsetjeneste der det ikke skal tas en beslutning om meg, uten meg. Det betyr at pasienten skal være en likeverdig partner I møte med helsetjenesten. For å få dette til språk og kommunikasjon to viktige byggesteiner. Pasientene skal forstå hva legen, sykepleierne og andre helsepersonell sier, og de må kunne stille spørsmål som viktige for dem. Det betyr at helsepersonell må kunne tilpasse seg den enkelte pasient, og ikke motsatt. Pasientene må forstå informasjonen I innkallingsbrev og epikriser. Det høres kanskje litt banalt ut, men vi vet at mange ikke forstår muntlig og skriftlig informasjon fra helsetjenesten. En god helsetjeneste avhengig av et godt helsespråk I kommunikasjonen mellom helsepersonell, pasienter, brukere og pårørende. Det bidrar
til at patienten kan ta informerte valg og aktivt ta del i beslutninger om egen helse. Ikke minst betyr godt språk og god kommunikasjon økt pasientsikkerhet ved at risikoen for feil og misforståelser blir redusert. Tidene endrer seg. I dag bruker mange pasienter og brukere internett og leser seg opp om egne symptomer og egen sykdom. Vi vet at det finnes mye god informasjon på internett, men vi vet også at det finnes informasjon som ikke er kvalitetssikret og som kan bidra til feilinformasjon. Vi ønsker at pasienter og brukere benytter helsenorge.no til å finne kvalitetssikret helseinformasjon formidlet på en god og forståelig måte. Et av hovedprinsippene er å skrive i klarspråk. Det handler om et godt, enkelt og forståelig språk og en god struktur i selve teksten. Samtidig vet jeg at helsepersonell og andre som jobber i helsetjenesten har sitt fagspråk, sin terminologi og sine forkortelser. Det trenger ikke bare være leger eller sykepleiere. Også jurister, økonomer og ingeniører som jobber i helsetjenesten har sin jargong. Helsespråk handler derfor både om kommunikasjon mellom de som jobber i helsetjenesten og kommunikasjon mot pasienter og brukere. Det er ikke overraskende at klinisk kommunikasjon har blitt et eget fag. Så lenge hva vi sier og hvordan vi sier det er såpass viktig som det er. Regjeringen har lagt frem en egen strategi for å øke helsekompetanse i befolkningen. Helsekompetanse, det kan defineres som grunnleggende ferdigheter, kunnskap og motivasjon som gjør individet i stand til å finne, forstå, vurdere og ikke minst anvende helseinformasjon med den hensikt å kunne ta helserelaterte beslutninger i hverdagen. Det kan handle om å ta avgjørelser relatert til hvordan man forebygger sykdom, om man har behov for helsetjenester og hvor man i så fall skal henvende seg. Vi vet at høy helsekompetanse er knyttet til god fysisk og psykisk helse, og at lav helsekompetanse både er en samfunnsutfordring og en helsepolitisk utfordring. Vi ønsker at det skal være enkelt å navigere i helsetjenesten. Dette krever kunnskap om hvordan helsetjenesten er bygd opp, men også om å kunne søke etter helseinformasjon og å kunne bruke digitale helsetjenester. Noen ganger kan det være behov for tilpassede kampanjer for å treffe riktig målgruppe. Vi må derfor ha et aktivt forhold til hva vi kommuniserer, hvordan vi kommuniserer og til hvem. Og sosiale medier gir mange nye muligheter. Gjennom Nasjonal helse- og sykehusplan viser vi hvordan pasientens helsetjeneste skal utvikles de neste årene. Spørsmålet «Hva er viktig for deg?» skal være førende både i møte mellom pasient og helsepersonell, og i utviklingen av helsetjenesten. Regjeringen vil altså styrke befolkningens helsekompetanse og pasientens mulighet til å være en aktiv deltaker i egen helse og i utvikling av tjenestene. Vi vil øke bruk av skjermtolk, arbeide for mer klart språk og mer samvalg. Vi ser også på hvordan lærings- og mestringstjenestene kan brukes for å gi enda bedre pasient- og pårørendeopplæring. Regjeringen er opptatt av likeverdige tjenester til befolkningen og at vi skal unngå uberettiget variasjon. For å få dette til må helsetjenesten klare å kommunisere med hele befolkningen. Det kan for eksempel dreie seg om utvikling av tjenester til den samiske befolkning, riktig bruk av tegnspråktolk og bruk av profesjonelle tolker til pasienter som ikke har norsk som morsmål og ikke deres pårørende. Det handler også om hvordan vi ordlegger oss. Astrid på 85 år krever en annen kommunikasjonsform enn Ane på 20 år. Vi må heller ikke glemme at noen pasientgrupper kan ha reduserte språkferdigheter på grunn av sykdom eller skade. Og de har også behov for informasjon og kommunikasjon med helsetjenesten. Jeg har allerede nevnt klart språk.
En kartlegging ved Helgelandssykehuset viste at 10-20% av pasientene som skulle til undersøkelser av nyre og tarm, ikke hadde forberedt seg riktig til undersøkelsen. Resultatet var at kun deler av prosedyren kunne gjennomføres, eller at de måtte få en ny time. Med mål om færre avlyste konsultasjoner og oppklarende henvendelser til sykehuset, så ble det utviklet nye pasientbrev med tydelig og forståelig språk som gjør det enklere for pasienten å forstå hvordan de skal forberede seg til undersøkelsen. Det er en fordel for pasienten å slippe flere turer til samme undersøkelse, og det er til fordel for andre pasienter som venter, altså en klassisk vinn-vinn-situasjon. Vi regner med at økt bruk av digitale løsninger og ny teknologi vil være en viktig del av fremtidens helsetjeneste. Derfor må vi allerede nå legge til rette for at vi kan utnytte de mulighetene som vil komme, og som egentlig allerede er her. Koronapandemien har vist at telefonkonsultasjoner og videokonsultasjoner har en plass i helsetjenesten. Kunstig intelligens utvikles raskt. Som en start så har vi bedt regionale helseforetakene om å utarbeide en felles strategi for strukturert journal og bruk av felles standardisert språk. Et annet viktig arbeid for klart språk er at vi har bedt de regionale helseforetakene å iverksette tiltak for å gjøre innkallinger til time og brev om rett til helsehjelp lettere å forstå for pasientene. Pasientene må forstå hva pasientrettighetene betyr i praksis, slik at de kan klage hvis de mener at disse ikke oppfylles. Det er mye godt arbeid som gjøres for å skape pasientens helsetjeneste. Bevissthet om språk og kommunikasjon er en del av dette. Jeg vil derfor avslutte med å takke alle dere som bidrar på dette seminaret, og som har bidratt til boken Helsespråk. Det er mye god medisin i godt språk. Takk for meg. Takk til statssekretær Maria Jarmann Bjerke i Helse- og omsorgsdepartementet. Det er mye god helse i godt språk. Det var så godt at jeg nesten kunne ha sagt det selv. Men jeg skal nå straks gi ordet til direktør Åse Vetås i Språkrådet, som skal fortelle at godt språk gir gode helsetjenester. Hvordan kan det ha seg? Vær så god, Åse. Tusen takk. I denne presentasjonen så vil jeg vise frem Språkrådet sin rolle i arbeidet med helsespråk og helsevesenet sin rolle i den norske språkpolitikken. Helsespråk er veldig mange ulike ting. Det kan være alt fra en fortrolig samtale mellom lege og pasient til en stor pressekonferanse om koronatiltak fra regjeringen til befolkningen. Det kan være språket du møter når du logger inn på helsenorge.no for å sjekke koronatesten din. Og det kan være den avanserte helseterminologien som to leger bruker når de skal kommunisere effektivt seg imellom. Men én ting er felles for alt språk som er godt og effektivt. Det kommer ikke av seg selv. Systematisk språkarbeid handler om mer enn å stave ord riktig og sette komma på rett plass. Det handler om å erkjenne at språket er en av hovedingrediensene i de tjenestene som finnes i helsevesenet. Og det handler om risiko. Hvis noe går galt i kommunikasjonen mellom det store helsesystemet og den enkelte pasienten, så blir det litt vanskeligere å få gode helsehjelp i Norge. Språkrådet har en sterk språkfaglig ekspertise å bidra med, men det er helsevesenet selv som er ekspertene på helsespråket. Språkrådet kan koordinere, gi overordnet råd, veilede og inspirere. Sammen kan vi arbeide med å lage gode helsetjenester for alle innbyggere i Norge. Det er viktig for alle som bruker helsevesenet, og det bidrar samtidig til å nå sentrale språkpolitiske mål. Vi skal nå se litt nærmere på Språkrådet og språklov og språkpolitikk. Språkrådet er statens fagorgan i språkspørsmål, og vi følger opp gjennomføringen av den norske språkpolitikken
på oppdrag fra Kulturdepartementet. Et av våre deloppdrag å styrke norsk fagspråk og arbeide for et enklere og klarere språk i staten. Og helsespråk har høy prioritet i arbeidsplanene våre. Her ser dere et bilde av kulturminister Abid Raja som var på besøk på språkdagen vår i fjor og snakket om forslaget til språklov som han sendte til Stortinget i mai 2020. Den språkloven nå vedtatt i Stortinget og vil snart få fastsatt en ikrafttredelsesdato. Språkloven skal sikre en helskapelig, overordnet og strategisk språkpolitikk, og loven slår fast at norsk hovedspråk i Norge. Det det faktisk ingen lov som har slått fast tidligere. For å nå dette målet om at norsk skal være hovedspråk og førstevalg før engelsk, må vi blant annet styrke og utvikle norsk fagspråk. Språkrådet skal fremme likestilling mellom bokmål og nynorsk, og loven slår fast at det offentlige har et særlig ansvar for å fremme nynorsk som det minst brukte språket. Loven skal også sikre vern og status for de andre språkene som staten har et særlig ansvar for, det vil si samiske språk, kvensk, romani, romanes og norsk tegnspråk. Språkloven har også en egen klarspråksparagraf som sier at offentlige organ skal kommunisere på et klart og korrekt språk som tilpasset målgruppen. Et klart språk blant annet grunnleggende for at innbyggerne skal ha tillit til det offentlige. Når jeg snakker om språkpolitikk, så kommer jeg ofte innom en del ord og språklige bilder som skal vise oss hvor sentralt språket vårt for oss. Det ene jeg pleier å si, det at språket den viktigste infrastrukturen i Norge. Språket på en måte de jernbaneskinnene og de veierne som må være der, sånn at alle tjenestene og all kommunikasjonen i samfunnet vårt kan kjøre rundt. Et av formålene med språkloven og språkpolitikken at norsk skal være et samfunnsbærende språk. Det betyr at det norske språket skal virke i alle deler av samfunnet, og det skal kunne brukes på alle samfunnsområder. For at vi skal kunne bruke norsk i hele samfunnet, må språkpolitikken være sektorovergripende. Da må alle fagdepartementer ha et ansvar for å gjennomføre politikken i sin sektor. Hvert departement må ta språkpolitiske hensyn når de utformer egen politikk. I vårt tilfelle med språk i helsesektoren, så betyr det at helse- og omsorgsdepartementet har et selvstendig ansvar for å gjennomføre sin del av språkpolitikken. Og med den store kontaktflaten med pasienter, pårørende og brukere, oss alle, så dette et viktig sektorområde for å sette i verk de språklige rettighetene våre. I stortingsmeldingen som følger med språkloven, så blir helsesektoren derfor pekt på som strategisk viktige. Med det utgangspunktet så det gledelig å se innsatsen som blir lagt ned på dette departementsområdet. Satsingen Felles språk, som skal sørge for et økosystem av helsefaglige terminologi og kodeverk og legge til rette for utveksling av data i helse- og omsorgssektoren, et godt eksempel på at sektoransvaret blir tatt på et tidlig tidspunkt. Så litt om terminologi og fagspråk. Digitale løsninger kan gi hverdagen til både helsepersonell og pasienter enklere og tryggere. Når vi utvikler digitale løsninger, så terminologi en av de viktigste byggesteinene. For at ulike journalsystemer skal kunne snakke sammen, må terminologien være på plass. Og at helsetjenesten har satt i gang prosjekter for å få felles terminologi, helt i tråd med de overordnede målene i språkpolitikken. Terminologiarbeidet også av stor verdi i et større språkpolitisk perspektiv. Gjennomarbeidet terminologi kan virke i en større sammenheng og komme hele samfunnet til gode. Det også et viktig bidrag i arbeidet med klart språk. Dessverre ser vi at mye av terminologiarbeidet bare skjer på bokmål, og at det ikke skjer den samme utviklingen for nynorsk. Det et hinder for digitalisering med nynorsk språkinnhold, og det i strid med de overordnede målene som Stortinget har satt for språkpolitikken.
Og det går selvsagt ut over de pasientene som ønsker å bruke digitale tjenester på nynorsk. Det er viktig at terminologien er tilgjengelig, sånn at den kan gjenbrukes både internt i sektoren og av andre. Deling internt vil bidra til ensartet og konsekvente terminologibruk. Deling utenfor eget hus vil gjøre at terminologien kan brukes også i ulike digitale og språkteknologiske løsninger, som i neste omgang kommer helsevesenet selv til gode. Når det gjelder helsekommunikasjonen, så må den være klare og brukerrettet. Det skal all kommunikasjon med det offentlige være. Vi vet at en stor del av befolkningen mangler grunnleggende kunnskap om helse. Det viser nye undersøkelser. Pasienter trenger å forstå sin egen helseinformasjon bedre for å kunne ta bedre vare på egen helse. Hvis de ikke forstår informasjonen, så vil helsa stå på spill. Når helsevesenet utvikler digitale løsninger som legger til rette for at pasientene skal få bedre tilgang til egen helseinformasjon, så er det viktig å tenke klarspråk hele veien fra første start. Helt oppsummeringsvis. Jeg vil gjerne benytte anledningen til å komme med noen ønsker, og da må jeg tilbake til den røde tråden i dette innlegget, nemlig språkloven. Jeg håper at helsevesenet tar de nødvendige hensynene til formålet i språkloven når de lager regler og styringsdokument, sånn at helsesektoren automatisk etterlever språkloven med å fylle regelverk og strategier og styringsverktøy på helsefeltet. Vi ser behovet for å rydde litt i sysakene. I en så stor sektor som helsesektoren så kan det være en utfordring at det språklige landskapet blir fragmentert. Når en arbeider godt med klarspråk og terminologi i en del av sektoren, er det viktig at dette blir kommunisert til de andre delene, og der har de sentrale helsestyresmaktene et tydelig ansvar. Vi vet det er krevende å prioritere språkarbeid, men jeg vil gjerne komme med en oppfordring, og den oppfordringen er at helse- og omsorgsdepartementet setter språket på dagsorden i styringsdialogen med lederne i de underliggende etatene. Vi vet at det som er viktig for lederne også blir viktig for resten av organisasjonen. Departementet må legge til rette for at hele sektoren skal følge språkloven, og de bør ha med språklige krav i tildelingsbrev og oppdragsbrev. Vi i Språkrådet står klar med faglige støtter og vil være med å heie fram godt språkarbeid i helsesektoren. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha, Åse. Det har kommet et spørsmål før du går ned. Sett fra Språkrådets ståsted, hvordan er helsetilstanden for helsespråket? Vi ser at det er mye bra arbeid på gang, men at det er en god del som gjenstår. Og det vi gjerne ønsker å se mer av, det er den gode systematikken, og at det ikke bare er entusiasterne som jobber med dette feltet, men at språk blir en integrert del i alt det som helsevesenet gjør, og i alle planer som helsevesenet lager. Da først kan en få suksess, for det er ikke sånn at dette blir til av seg selv, og det er ikke sånn at det går an å gjøre unna språkarbeidet i en sånn liten årlig ruskenaksjon. Språkarbeid er en del av kontinuerlig forbedringsarbeid, og det tror jeg det er lurt av helsesektoren å tenke på. Flott. Tusen takk skal du ha. Da skal vi ta inn vår neste foredragsholder, som er fungerende direktør Carl Vestli i Direktoratet for e-helse. Og han deltar på link fra direktoratets lokaler. Kan du høre meg, Carl? Jeg hører deg godt. Flott, vi hører deg. Da gleder vi oss til å høre om hvorfor vi trenger et felles helsespråk. Vær så god. Tusen takk. Takk for introduksjonen. Jeg er dessverre ikke i direktoratets lokaler. Jeg er på hjemmekontor. Sånn er det i disse dager. Men takk for anledningen til å få lov til å snakke om helsespråk. Og gratulerer med en flott og viktig bok. Jeg skal forsøke nå å dele en presentasjon. Og da håper jeg det går, ser riktig ut. Det gjør det. Takk, ja. Mitt navn er Carl Vestli. Jeg er fungerende direktør i Direktoratet for e-helse. Og
vi vårt arbeid I direktorat for ELSE å sørge for at vi kan bruke IKT og digitalisering til å få til bedre samhandling I helsesektoren. Det noe slik at selv om at pasienter, helsepersonell og journalsystemer ikke alltid snakker like godt sammen. Og det erfarer vi som pasienter selv når vi I kontakt med helsevesenet, at vi av og til må gi opplysningene våre, gjenta opplysningene våre flere ganger til forskjellige personell I helsetjenesten. Det kan ha mange årsaker, men også kan det bety at journalsystemene som helsepersonellet bruker ikke deler data på en god nok måte. Men selv om dataene lar seg dele, så det ikke dermed sagt at systemene forstår hverandre. I tillegg til at vi må ha teknisk samhandling, så må vi også ha semantisk samhandling. Og hvis en lege skriver høyt blodtrykk I systemet, og en annen skriver hypertensjon, så det ikke sikkert at systemene skjønner at dette henger sammen. Så felles språk helt grunnleggende for IKT-utviklingen I vår sektor. Og hvis vi tar et lite steg tilbake, så felles språk en viktig del av vår nasjonale e-helsestrategi. Vår nasjonale e-helsestrategi består av fire målområder. Vi skal oppnå mer digitaliserte arbeidsprosesser. Vi skal få til bedre sammenheng I pasientforløpene. Vi skal bruke helsedata på en bedre måte. Og vi skal yte helsehjelp på nye måter, for eksempel gjennom hjemmeoppfølging digitalt. Så disse fire hovedområdene, de avhengig av noen grunnleggende forutsetninger, og det ene at vi får til bedre gjennomføring, at ting går raskere, at vi kommer I gang med initiativene og tiltakene, men kanskje det viktigste at vi får til denne felles grunnmuren for digitale tjenester, og I denne grunnmuren, der finner vi felles språk. Og det et sentralt tiltak I vår nasjonale helsestrategi. Så hvilken nytte opplever vi at felles språk vil kunne gi I helse- og omsorgssektoren? Ja, for helsepersonell så skal felles språk bety en terminologi som støtter klinikernes arbeid. Det skal for eksempel ikke være nødvendig å legge inn informasjonen flere ganger. Det skal kunne gjenfinnes raskere. Det at man har et felles språk som gjør at dataene blir, som vi kaller det, strukturert, gjør jo at man kan utnytte dataene på forskjellige områder. Det kan for eksempel være at klinikeren kan I større grad lene seg på kunnskapen som ligger I systemene I sine beslutningsprosesser. Det betyr også at vi kan dele dataene raskere og kanskje unngå manuelle rapporteringsprosesser og få til mer automatisering, for eksempel med innmelding til helseregisteret. For pasienter og pårørende så det helt åpenbart at vi har en vei å gå med å gjøre helseopplysningene mer forståelige. Det betyr at når vi inne på Helse Norge og leser vår egen informasjon, så forstår vi det som står der. Det gir større trygghet og gir tillit til helsetjenesten. For forskere, politikere, myndigheter og eiere så handler dette mye om at bedre, mer strukturert, bedre felles språk vil gi bedre data. Det vil kunne gi oss et bredere forskningsgrunnlag, det vil gi oss økt kvalitet, og det vil kunne være, som statssekretæren var inne på innledningsvis, muligheter til å utnytte det potensialet som ligger I kunstig intelligens. Så hva gjør vi konkret? Jo, Direktoratet for e-helse har fått I oppdraget å forvalte og etablere et felles språk. Og I det så ligger det å oversette og utnytte den internasjonale terminologien I SNOMED CT. Dette en internasjonal terminologi som består av rundt 350 000 begreper, koder, termer, synonymer, definisjoner, som brukes I klinisk dokumentasjon og rapportering. SNOMED CT skal ikke erstatte dagens kodeverk, men skal knytte disse sammen til et felles språk. Og vårt arbeid nå handler om å oversette dette og gjøre disse knytningene.
direktoratets rolle å bruke dette, å bruke vår, våre ressurser og vår rolle som premissgiver til å nettopp etablere og på sikt også forvalte felles språk. Vi skal være en pådriver for at dette språket blir tatt i bruk, og at vi klarer å oppnå de gevinstene som dette skal gi. Det gjør vi sammen med sektoren, og helt sentralt nå er det arbeidet som gjøres i helseplattformen i Midt-Norge. Helseplattformen i Midt-Norge etablerer et nytt felles journalsystem for spesialisthelsetjenesten og kommunal helsetjeneste i Midt-Norge. Og både sykehus, kommuner, fastleger og avtalespesialister skal ta i bruk denne løsningen. Og vi jobber nå tett med helseplattformen, hvor vi sitter nå og utvikler første versjon av felles språk og SNOMED CT på norsk. Og det vi ser allerede nå, gevinster og hvordan dette vil gi stor nytte for klinikerne i deres arbeid. Videre så kommer også felles språk til å være en grunnleggende del av også de andre nasjonale e-helseløsningene, både samhandlingsløsninger og for eksempel innenfor kjernejournal, som også i bruk. Og vi legger også dette til grunn når vi nå utvikler Helse Norge videre. Til slutt så har vi bidratt også inn i denne boken. Alfhild Stokke, som er vår avdelingsdirektør innenfor kodeverk og terminologi, har skrevet et kapittel som egentlig da er en mer detaljert beskrivelse av noe av det jeg har vært igjennom her. Og så har hun også sammen med Ole Christian Våge skrevet et kapittel om pasientvennlig terminologi. Så takk for anledningen til å gi denne introduksjonen i dag. Lykke til med seminaret videre og gratulerer med boken. Takk skal du ha, Carl. Det har kommet et spørsmål til deg også. Det står at Vestli snakker om et hemmelig kodespråk som er viktig fra et teknisk perspektiv. Hvordan i all verden skal pasientene forstå et kodespråk, spør du? Nei, vi ønsker jo ikke at noe kodespråk skal være hemmelig, og vi ønsker jo veldig at dette kodespråket skal være forståelig. Og denne terminologien består jo da både av koder, og den består av terminologi, språk, ord. Og oppgaven nå er jo å sørge for at vi lager definisjoner som er forståelige, og som knytter sammen definisjoner og terminologi som kanskje ikke er så forståelig. Slik at man får en struktur og et hierarki, om du vil, som i siste instans møter brukeren med ord og uttrykk som er forståelig, men som i strukturen under gjør at man kan knytte begreper og koder sammen. Flott, takk skal du ha. Nå ser jeg det eksploderer på chatten her, men vi må gå videre i programmet til neste foredragsholder, som er konstituert direktør Jan Frick i Helse Sør-Øst. Og han vil snakke om klarspråk i pasientkommunikasjonen. Vær så god, Jan. Takk for det, Erlend. Språk er grunnleggende for helsetjenesten. Møtene mellom helsepersonell, pasienter og brukere er tuftet på klart språk og god kommunikasjon. Språk er utgangspunktet for vår forståelse av verden og utvikling av kunnskap, og god kommunikasjon mellom fagfolk forutsetter et klart og presist språk. Spesialisthelsetjenesten har ansvar for å yte gode og likeverdige spesialisthelsetjenester til alle som trenger det, når de trenger det, uavhengig av alder, kjønn, bosted, økonomi og etnisk bakgrunn. Pasienter og brukere er ikke passive mottakere av tjenester. De er aktive deltakere og skal involveres i beslutninger knyttet til egen diagnostikk og behandling. Pasientens rett til medvirkning og informasjon følger av pasient- og brukerrettighetsloven. Språk er viktig for gode og likeverdige tjenester, og språk er viktig for god informasjon og god medvirkning. I 2016 publiserte Maren Batalden og medarbeidere en artikkel i tidsskriftet BMJ Quality and Safety.
den omhandlet viktigheten av såkalt co-production I helsetjenesten. Forfatterne skrev at pasienter og brukere I fremtidens helsetjeneste ikke bare skal medvirke, men skal også involveres som medprodusenter av tjenestene. Nå ordet produksjon noe som brukes I mange settinger, men som kanskje virker fremmed I helsetjenesten og utfordrer helsepersonells selvforståelse. Så å snakke om medprodusent eller samprodusent kan kanskje ikke være så treffende. Kanskje det bedre på norsk å snakke om samskaping. Så det å samskape tjenestene med involvering av brukere og pasienter. Dette språkeksempelet illustrerer nettopp hvordan ord med å skape virkelighet, og hvorfor det viktig å ha et kritisk og bevisst forhold til helsespråket. Samskaping forutsetter et felles klart språk. De siste 10 år det skjedd en endring I maktbalansen I helsevesenet. I 1977 stadfestet høyesterett pasienters rett til innsyn I egen journal gjennom den såkalte sykejournaldommen. Denne dommen står som en viktig milepæl I en utvikling med økende vektlegging av pasienten og brukeren. Og nå har vi nå skaper vi pasientens helsetjeneste. Med dommen så fikk altså pasientene tilgang til tekstene om seg selv. Språk om seg selv som var produsert, eller kanskje vi heller skulle bruke nettopp skapt I helsevesenet. Denne maktforskyvningen en del av samfunnsutviklingen, har vært og mulig fordi informasjonen blitt mer åpent og tilgjengelig. Men også fordi helsekompetansen I befolkningen økt. Og samtidig så må vi glemme at det grupper I befolkningen som på grunn av sykdom, funksjonshemninger eller andre forhold krever særskilt oppmerksomhet. Helsevesenet har ansvar for at informasjonen tilrettelegges på en slik måte at det mulig for alle å forstå den. Det en nær forbindelse mellom norsk fagspråk og klart og forståelig språk I møtene mellom helsepersonell og pasienter. Og derfor må vi arbeide for gode norske oversettelser av engelske betegnelser. Alt som kan sies på engelsk, kan også sies på norsk, minner Petter Gjersvik I legetidsskriftet oss om. Internett vår tids orakel for å bruke et språkbilde. Informasjon på nett blitt viktig når vi søker svar på spørsmål om helse og behandling. Spesialisthelsetjenesten har derfor over flere år arbeidet for at pasienter og brukere skal kunne finne kvalitetssikret og god informasjon på nett. Helsenorge.no den offentlige helseportalen for innbyggere og pasienter I Norge. Der kan man finne aktuell og kvalitetssikret informasjon om helse, sykdom og rettigheter. Eksperter fra sykehusene våre har bidratt med mange artikler om symptomer, diagnoser og livet med helseplager på helsenorge.no. Helsedirektoratet har bidratt med informasjon om hvilke rettigheter pasienter har, og Folkehelseinstituttet har skrevet om forebygging av sykdom. Dette felles løftet har gjort helsenorge.no til en foretrukket kanal for helseinformasjon for mange. Og I disse tekstene arbeides det aktivt med klart og forståelig språk. Parallelt med utviklingen av helsenorge.no har ansatte ved sykehusene I flere år samarbeidet for å beskrive diagnostikk og behandling på helseforetakenes nettsider. Med informasjon rettet spesifikt mot pasienter. Og per 2021, altså I år, inneholder denne felles informasjonsbasen 1400 beskrivelser av diagnostikk og behandling som tilbys I spesialisthelsetjenesten. All denne informasjonen gjennomgått og kvalitetssikret både av medisinske spesialister, men også av kommunikasjonsfolk for å fremme klart og forståelig språk. Gjennom dette samarbeidet har vi sørget for at informasjonen oppdatert, skrevet på en måte som enkel å forstå, og som lik uansett hvor pasienten bor eller mottar behandling. Og så dette et kontinuerlig forbedringsarbeid, med stadig mulighet for å uttrykke seg tydeligere og bedre.
men det är en god start med att arbeta sammen om felles måter att beskriva hälsa, sjukdom och behandling på. Helsetjenesten förmedlar information genom många olika kanaler. Brev, broschyrer och nettsidor har i många år existerat sida om sida. Och det har varit upp till brukaren själv att finna fram den relevanta informationen via sökmotorer eller besök på nettsidorna. Det som är spännande nu är att de nya inkallningsbreven vi arbetar med att införa binder samman information från olika källor. I breven som kan mottas digitalt, i postkasse eller på papper är information som är viktig för patienten tatt in. Och patienten finner mer information om hur de kan förbereda sig på de undersökningar som ska genomföras. Rättigheterna är framhävet i relevanta rättigheterna. Och nya brev är bara det första skrittet mot mer moderna digitala tjänster för patienter och brukare. Vi vill arbeta mer med hur vi kommunicerar och samhandlar med patienter på och utveckla digitala tjänster genom helsenorge.no. Vårt långsiktiga mål är att gå bort från papper och arbeta med digitala tjänster hvor vi syr samman kvalitetssäkerhetsinformation från flera kilder. Parallellt med detta arbete så arbetar vi också med att göra information lättare att förstå, att vi ska tillbinda samma information i alla kanaler. Vi arbetar med universell utfordring och vi arbetar också med att ansatte ska bli bättre på att kommunicera och involvera patienterna i valg och beslutningar, alltså samvalg. Klart språk handlar om att bruka språk som folk förstår, men också om att inrätta systemen våra, samhandlingsflatorna våra på en brukarvänlig och förståelig måte. Boken Helsespråk ger ett viktigt bidrag in i detta arbete som vi kommer att ha stor uppmärksamhet om framöver. Tack. Tack ska du ha, Jan. Ett spørsmål till dig också. Du nämnde ordet samskaping, att hälsopersonal och patienter är samskapare. Men samtidigt så är det ju sån att när vi är sjuka och patienter så är vi svaga och rädda och kanske inte så väldigt klara för att samskapa. Men det perspektivet blir lite borta kanske i ordet samskaping. Det är kanske inte lätt att leva upp till. Vad tänker du om det? Jag tänker det att vi måste alltid tillpassa tjänsterna där var den enkelte patient är och de behoven vi vet man har. Nå er det mye oppfølging av helsevesenet som er slik at pasienter er oppegående, friske, lever med kroniske tilstander, og hvor nettopp det å på en måte være med og tenke høyt om hvordan de tjenestene skal se ut er en type samskapningsvirksomhet da, som kan være viktig. Altså, og oppsummert veldig kort i spørsmålet, hva er viktig for deg? Og det spørsmålet må vi stille, og så må vi i noen sammenhenger se at, i noen situasjoner handlar mer om att rädda liv och handlar mer om att möta någon i en kris och bruka på en måte den kunskapen vi har till att möta de behoven som melder sig. Flott, tack ska du ha. Det var utmärkt. Då går vi vidare i programmet till Petter Gjersvik som är medicinsk redaktör i tidskrift för den norske legeförening. Han har varit redaktör där i snart 25 år och har jobbat speciellt med fagspråk på norsk. Varsågod Peter. Tack ska du ha. Engelsk är idag det dominerande internationella fagspråket i medicin. Men i en norsk sammanhang kan engelska faguttryck stå i vägen för god kommunikation och fagförmedling. Vi trenger ett medicinsk fagspråk på norsk och norska faguttryck till ersättning för engelska. Fagspråk blir lätt ett stammespråk tillgängligt kun för de invigde. Det finns många exempel på att försök på att etablera norska avlöserord för engelska faguttryck blir mött med motstånd, ovilje eller sågar latter i enkelte medicinska fagmiljöer. Skyldes detta språklig latskap, exklusivitet och arroganse? Vi hører ofte argumenter som vi må bruke det engelske uttrykket fordi alle i fagmiljøene bruker dem.
eller uttrykket lar seg rett og slett ikke oversette til norsk. Jeg tror snarere forklaringen at leger flest synes det vanskelig eller ikke har trening i å finne gode norske avløserord for engelske faguttrykk. Min erfaring at dette mye lettere enn det mange tror, og jeg skal her vise min metode. Google Translate har et dårlig rykte, men har i denne sammenheng vist seg å være nyttig. Fordelen med Google Translate at den oppgir den ene mest nærliggende og sentrale oversettelsen av et ord. Engelsk-norske ordbøker i bokform eller på nett mer utdypende og nyanserte og angir gjerne flere alternative oversettelser. Engelske ordbøker, for eksempel autoritative Merriam-Webster, som tilgjengelig på nett, angir definisjoner, synonymer og eksempler på bruk. Jeg vil trekke frem tre vellykkede oversettelser av engelske faguttrykk, som mange mente var vanskelig eller umulig å oversette. I 1960-årene rapporterte forskere i USA at tidlig spredning av kreft kan påvises i lymfeknuten som først mottar lymfe fra en svulst. Og de kalte denne lymfeknuten for Sentinel Node. Norske brystkreftkirurger ønsket å informere sine pasienter om denne metoden på en forståelig måte. Og de fant disse oversettelsene av ordet Sentinel i sin engelsk-norske ordbok, vakt og vaktpost. Merriam-Websters ordbok angir flere aktuelle synonymer på engelsk, som disse. Guard, guardian, lookout, warden, watcher, watchman. Og blant annet dette eksempelet på bruk. A lone sentinel kept watch over the fort. Node betyr som kjent knute, i denne sammenheng lymfeknute, og dermed ga avløserordet seg selv, vaktpost lymfeknute. Dette ordet nå godt etablert i norske medisinske fagmiljøer. En studie der man skal finne ut om et legemiddel eller et annet behandlingstiltak ikke dårligere enn et annet, kalles på engelsk non-inferiority study. Ledende norske statistikere mente at dette uttrykket rett og slett ikke lar seg oversette til norsk på en god måte. Vi i tidsskriftet mente noe annet. Et enkelt søk på Google Translate ga denne oversettelsen av ordet inferiority, underlegenhet. Det samme gjaldt engelsk-norske ordbøker. En engelsk nettordbok ga denne definisjonen av inferiority, being lesser or lower in rank, position and quality. Ved å bytte ut prefikset non med ikke, ga oversettelsen av non-inferiority study seg selv, ikke underlegenhetsstudie. Ordet litt langt og kan virke fremmed og konstruert, men det gjør antagelig også non-inferiority study for dem som har engelsk som morsmål. Vi mener at ordet selvforklarende og bidrar til at folk forstår hva slags slike studier for noe. Tidsskrifter som publiserer vitenskapelige artikler mot betaling, men uten redaksjonell eller faglig vurdering, omtales som predatory journals. Slike useriøse tidsskrifter prøver rett og slett å lure forskere for penger. Google oversetter predatory med rovdyr, og engelsk-norske ordbøker har flere aktuelle oversettelser, blant annet røver. På Merriam-Webster står dette eksempelet på bruk, inclined to injure or exploit others for personal gain or profit. Vi falt ned på ordet røvertidsskrift som en passende oversettelse. Uttrykket ser ut til å ha festet seg,
og brukes blant annet av Store norske leksikon. Suksesskriteriet for en oversettelse at den tas i bruk. Avløserord bør klinge godt og helst ligge tett opp til det engelske uttrykk i struktur og eller uttale. Vi mener at bruk av norske faguttrykk fremmer forståelsen av kompliserte begreper og gjør kommunikasjon bedre og fagformidling mer effektiv. For å lykkes i lanseringen av et avløserord på norsk, bør man komme tidlig til, det vil si før det engelske faguttrykket har satt seg i fagmiljøene, ellers kan løpet være kjørt. Det viktig å få med seg sentrale fagpersoner i prosessen for å sikre legitimitet og autoritet. Ta gjerne opp et nyoppstått engelsk faguttrykk med oss i tidsskrift for den norske legeforening, der vi skriver om det i språkspalten. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha, Petter. Et spørsmål til deg også. Du har fulgt utviklingen de siste 10 årene i å etablere gode norske avløserord for engelske uttrykk. Hvordan vil du si utviklingen har vært? Det blitt lettere eller vanskeligere i løpet av disse årene? Jeg tror samlet sett så det blitt lettere. Vi har en større forståelse for betydningen av å finne ord som folk lettere forstår. En motsatt tendens det riktig nok at de unge mer vant med og er mer tolerante overfor engelske uttrykk i dagligtalen. Så det nok to utviklingstrekk på en gang. Men alt i alt så synes jeg det går rette veien. Flott, takk skal du ha. Da går vi videre til neste foredragsholder, som seniorrådgiver Bente Christensen i Norsk Sykepleierforbund. Og hennes tema sykepleierterminologi. Hvorfor det? Vær så god, Bente. Tusen takk. Sykepleierne sitt dokumentasjon av sitt arbeid, det har vært et viktig innsatsområde for Norsk Sykepleierforbund i over 20 år. Dokumentasjonsplikten hjemlet i helsepersonelloven og i forskrift om pasientjournal. Men dokumentasjonen uttrykker også hva sykepleierne bidrar med i behandling og pleie av pasientene. Og Sykepleierforbundet har i sitt politiske arbeid erfart at det vanskelig å hevde og dokumentere verdien av arbeidet som sykepleierne gjør, fordi det ikke finnes noe data som sier noe om det. Og det gjør at sykepleietjenesten stadig blir utsatt for innsparinger og nedskjæringer, fordi den ensidig oppfattes som en utgift i helsebudsjettene. Og det utfordrende å skape forståelse for rammebetingelsene som tjenesten trenger for å oppfylle sitt samfunnsoppdrag. Eller som Clark og Lang formulerte det, hvis du ikke kan navngi det, kan du heller ikke styre det. Du kan ikke finansiere det, forske på det, lære det bort, eller gjøre det til offentlig politikk. Det at vi ikke kan bruke data fra dokumentasjon for å si noe om kvaliteten av tjenesten, eller hva sykepleierne bidrar med for pasientens resultater, ikke en ny problemstilling. Nightingale så det samme for 150 år siden. Det betenkelig at vi vet så lite om en så betydelig del av det norske helsevesenet. Det vi vet konsekvensene når det ikke fungerer. Så, hvordan skal vi standardisere språket i sykepleierdokumentasjon? ICMP en standardisert terminologi som støtter sykepleierpraksis, pasientbehandling og omsorg. Oversatt til norsk heter terminologien internasjonal klassifikasjon av sykepleierpraksis. Den utviklet og eid av den internasjonale sykepleierorganisasjonen ICN. ICMP en formell terminologi,
en ordliste med begrep og uttrykk som sykepleierne kan bruke systematisk til å beskrive og rapportere praksis. Terminologien er oversatt til 19 språk og er i bruk over hele verden, også i Norge. ICMP kan brukes i alle områder som angår sykepleietjenesten, fra kommunale tjenester og til mer spesialiserte sykehusavdelinger. Det er en av hovedgrunnene til at det nå er blitt den dominerende terminologien for sykepleiepraksis, for det finnes flere. Fra 2021 vil ICMP være en del av det større medisinske terminologien SNOMED CT. Og den beslutningen vil nok gjøre at ICMP blir mer tilgjengelig for leverandørene av elektroniske pasientjournalsystemer, og derved også for sykepleierne som skal dokumentere, og kan bidra til at det vil komme raskere i bruk. Her ser dere forskjellige eksempler på hvor ulikt samme utfordring hos pasienten kan beskrives i dokumentasjon. Men ved å bruke samme begrep om dette, nemlig risiko for underernæring, så kan vi sikre at tiltakene som settes inn er kunnskapsbasert og vurdert direkte i forhold til problemet. Og bedre definerte problemstillinger gir derved også mer målrettet og fokuserte tiltak. Og det igjen er noe som kommer pasienten til gode, for det gir bedre resultat. Bruk av ICMP gir mulighet for å spore opp og søke etter pasientinformasjon i elektronisk pasientjournal. Strukturerte data og informasjon trenger bare registreres én gang og kan gjenbrukes hvis EPJ-systemene legger til rette for det. Det gjør det lettere å aggregere data til kvalitetsforbedringsarbeid, styringsformål, forskning og utvikling. Og det vil også være et viktig grunnlag for å utvikle kvalitetsindikatorer som sier noe om kvaliteten på det sykepleierne gjør. Et viktig kvalitetsmål for pleien er for eksempel om man unngår trykksår hos pasienten. Og hvis du da definerer risiko som trykksår som en sykepleierdiagnose, og tiltak for akkurat denne pasienten kan for eksempel være sørge for trykkavlastende madrass eller sørge for hellbeskyttelse. Og så definerer du et mål som er ingen trykksår eller graden av trykksår. Så blir det mulig å se på data og se sammenhengen mellom de her tingene og se om tjenesten din har gode resultater på området. Og risiko for trykksår var et av innsatsområdene i den nasjonale pasientsikkerhetskampanjen. Men for å følge det opp så måtte man registrere data inn i en portalløsning. Og så fikk man en rapport 3-6 måneder i ettertid. Og det er klart at det er arbeidsbesparende for sykepleierne hvis de kan bruke dokumentasjonen sin direkte for å se på de her tingene og også da få snarlig tilbakemelding på hvordan resultatene er. Terminologien ICMP er bygd opp etter samme steg som sykepleierprosessen. Og det er noe som de fleste kjenner som en generell problemløsende prosess. Etter en kartlegging som resulterer i et problem eller en sykepleierdiagnose, fastsettes mål og det defineres tiltak som skal lede til målet. Og dermed så vil det at man bruker denne terminologien også gi en prosessstøtte for sykepleierne i dokumentasjons- og arbeidsprosessen. Og det er jo en helt klar forventning til nyere EPJ-systemer. Norsk Sykepleierforbund har drevet flere utviklingsprosjekt for å jobbe frem bruken av denne terminologien. Og vi har hatt et større prosjekt i samarbeid med Utviklingssenteret for sykehjem og hjemmetjeneste i Vestfold og med Helse Sør-Øst. Og begge disse prosjektene har resultert i flere veiledende planer som er kodet med ICMP. Og alle de planene er tilgjengelige og kan lastes fritt ned.
Det här arbetet det ingår nu I helsedirektoratet för e-helse I direktoratet för e-helse sin insats för att lägga till rätta för felles språk I helseplattformen. Och den och tillbakemeldingen från sjukepleraren som har prövat det här är att det är en väldigt fin måte att dokumentera på. Det är nyttigt, det är effektivt, det ger kontinuitet och kvalitet. Som sagt, det här har varit ett årelangt engagemang för Norsk Sykepleierforbund. Och det som är viktigt nu är I samarbete med sykepleietjenesten att få etablerat en god förvaltning av de här vägledande planerna. För kunskapsgrundlaget må ha en fast revisionscyklus. För praxis vill ändra sig och det må gjenspeiles I uppdaterade vägledande planer. Revision av det fagliga innehållet må också följa revision av terminologien som ligger där så att det hänger samman. Nya elektroniska patientjournaler vill lägga till rätta för viktiga premisser för utveckling för de kan spegla arbetsprocessen. Det är gärna det vi kallar processstötte. Och då är det viktigt att det är de riktiga processen och uppdaterade processen. Det kräver en jävlig revision av processen. Tack för uppmärksamheten. Tack ska du ha, Bente. Ett spørsmål till dig också. Du gav ett väldigt intressant exempel på detta med risiko för underernäring och hur det var fällesnämnden för många olika måter att beskriva det på. Men är inte risikon vid att ha en slik felles terminologi att det individuella vid patienten blir borta? Ja, det har varit en stor invändning mot det här I det sykepleiefaglige miljöet. Men det är språket vi önskar standardisera. Måten det uttryckes på och inte vad du gör med den enkelte patient. Fint, tack ska du ha. Då går vi vidare till nästa föredragshållare som är vår näst sista. Det är professor Johan Tønnesson som är professor I sakprosa vid universitetet I Oslo och han har gett oss 10 teser om klarspråk. Varsågod Johan. Tusen tack. För att jag får denna anledningen till att klättra upp på Sinai berg och hämta ner 10 rykande färska teser och förkynna dem för mänskligheten. Och jag börjar med att påpeka en oklarhet allerede på mitt första lysbilde. Klarspråk och klart språk, vad är skillnaden? Eller är det detsamma? Och för enkelhets skull svarar jag ja. Denne mannen är Mr. Klarspråk himself och han skuliggör på alla måter vad klart språk dreier seg om. Han har en helt selvsagt fagkunskap som basis. Han utstråler en mänsklighet. Och på detta bilde ser vi att det är inte ett helt klart bilde för han var tidig uppe för att komma på VGTV som heller ikke har fått fininstilt sitt kamera. Men han är på en måte till stede alles, overalt med en helt usedvanlig evne som vi syns är förebildlig och som kan anskuliggöra alltså vad klart språk är. Den första tesen lyder slik, klarspråk är inte enkelt. Och det lilla påståtte Einstein-citatet gör allt så enkelt som möjligt men inte enklare. Lite av poängen med det är att det kanske kommer från Einstein för med hans relativitetsteori så får vi sett lite in I problemen här. För det som ska förmedlas när vi har problem med att vara klara, det är ofta komplext. Mitt första föredrag het innanför klarspråkfältet het klart språk är inte alltid enkelt. Och där belyste jag mitt poäng ved att beskriva en nybakt fars, min egen, odyssé genom ett hav av officiella nettsider som inte förte hem till Ithaka. Heller inte till ett vanskligt formulerat reglement om komplexa ordninger. Annan tese. I gamla dagar, det vill säga när jag var ung, blev klart språk förstått som grammatiskt vällyckade ord och setningar. Nu vet vi att yttringen är om noe fra noen
til noen preget av konteksten hos den som skriver, og av de mange menneskene med sine verdener som den skal leses av. Språkvettregler må variere med situasjon og sjanger, slik nevnte Nakstad demonstrerer daglig. Klarspråk har respekt for faglighet. Myndighetene oppnår ikke klart språk ved å fjerne, men ved å verne faglighet, slik den for eksempel målbæres på toppplan av direktøren og legen Camilla Stoltenberg, eller av fagarbeideren i helsevesenet. Kommunikasjonsmedarbeidere skyller ofte fagligheten ut med det klarspråklige badevannet. Klarspråk saklig. I germanske språk har vi det vidunderlige ordet sak, som noe forpliktende, og det det som vi skal holde oss til når vi for eksempel snakker og skriver om helse. Her deklamerer jeg en typisk saklig, klar og kompleks formulering fra NOU-en fra 2019 med forslag til ny forvaltningslov. Utviklingen tilsier at forvaltningen bør drive en saklig virksomhet som borgerne forstår og kan akseptere. For saksbehandling betyr dette for det første at forvaltningen ikke skal være partisk eller korrupt, og at den skal være åpen, tilgjengelig og forståelig. Mitt fag som det ble nevnt, sakprosa, og jeg forsvarer sterkt det begrepet som litt uoversettelig til engelsk, dessverre. Jeg forsvarer det begrepet fordi det kombinerer saken med prosaen, og jeg mener at prosaen signaliserer omsorg for språket og samtalen. Ida Seljeseth heter en kvinne. Hun vakte oppsikt med sin disputas nylig over avhandlinga «Klart språk og retorisk medborgerskap». Hun tilfører en ny dimensjon til klarspråket. Et krav om at det skal myndiggjøre borgeren. Helsespråk og annen myndighetsprosa må ikke bare informere, men invitere borgeren inn i kritisk samtale, noe som rimer veldig godt med Jan Fricks resonemanger om samskaping. Men det mest selgende kronargumentet for å satse på klart språk effektivitet, og det utvilsomt mange årsverk spart i etatene, og mye smerte lindret og kanskje fjernet hos oss brukere av for eksempel skatteetatens tekster, fordi dyktige folk der har satt seg i vårt sted og reformert skjemaer og nettsider deretter. 7. Klarspråk kan sikre rettssikkerheten. Jeg skriver «kan». Et sentralt poeng for nevnte Seljeseth at klart språk ikke automatisk sikrer rettssikkerheten. Argumentet for jo at vi blir klar over våre rettigheter og plikter når språket klart. Men det klare språket kan også være et kommandospråk. En melding om at du skal i fengsel fordi myndigheten har gått seg vill i lovspråket kan være klar, men undergravende for rettssikkerheten. Når vi snakker om språk i dag, mener vi jo mye mer enn skriftlig verbalspråk. Ordene kommer skriftlig og muntlig, og nesten aldri alene. Og kanskje kommuniserer vi, som på IKEA-bruksanvisningen, ikke med ord i det hele tatt, når vi prøver å praktisere klart språk. Men klart språk også verbalspråk. Selvsagt det forandring. Selvsagt kan vi gå alt for langt i pedantisk kamp for skille mellom overfor og ovenfor. Men for å sitere meg selv i et intervju som straks skal publiseres, og det dreier seg også om min erfaring med undervisning i klarspråk, utdanning av klarspråkmedarbeidere. En klarspråkmedarbeider vinner ikke tillit ved å være unøyaktig med syntaks, ortografi og tegnsetting i det skriftlige, eller med et slurvet og floskeltungt språk. Jeg en nådeløs rødpennlærer når jeg går gjennom deres skriftlige innleveringer, og godtar ikke i muntlig sammenheng at alle problemer utfordringer, og at man skal sette fokus på noe som helst, eller når de bruker derimot i betydningen i midlertid. Det klare språket kan også være poetisk. «The poetic function of plain language» kalte jeg mitt foredrag på den internasjonale Plain Language-konferansen i 2019. Et saklig språk behøver ikke være berøvet saft og retorisk kraft. Et saklig språk kan
også stundom rendyrke den politiske, poetiske funksjonen. Selvsagt ikke alltid, men hør nå her. The purpose of this act is to improve. Dette fra åpningen av første paragraf I The Plain Language Act, signert Barack Obama I 2001. Og vi hører det noe med rytmen her, som vi kjenner igjen fra litteraturen, for eksempel fra Shakespeare, Stormen. But yet you shall have freedom, so, so, so. Her finner vi også fine bokstaver I purpose, improve, og s-er, purpose, this, og i-er, this is improve. Det var de 10 tesene, nå forkynt for menneskeheten, og jeg sier takk for oppmerksomheten. Glimrende, Johan, tusen takk. En refleksjon til deg til slutt. Du nevnte Mr. Klarspråk himself, Espen Nakstad. Han ble en gang spurt, hvordan det du klarer å snakke så forståelig til oss, Nakstad? Hva liksom løsningen her som vi andre kan strebe etter? Og da sa Nakstad at nei, jeg gjør I grunn ikke noe spesielt, jeg snakker slik jeg gjør til pasientene. Så hvilken refleksjon har du rundt Nakstad siden du fremhever han som et eksempel til etterfølgelse? Hva kan vi egentlig lære av han? Jeg skriver litt om det I boka, så får jeg samtidig henlede oppmerksomheten litt mot den. Jeg tror altså ikke at Nakstad kom slik ut av mors liv. Jeg tror at han bygger denne tilsynelatende uanstrengte måten å formidle vanskelig beskjed, vanskelig budskap, faglig innsikt på. Jeg tror han bygger det på solid ervervet erfaring og på utdanning. Han har også en utdanning innenfor flere felter, som I en veldig sånn samlet kompetanse. Så han kommet opp på det vi kaller et virtuost nivå. Og da kan det være veldig lett å tenke at ja, men det jo bare for de helt spesielt talentfulle. Sånt kan ikke jeg bli noen gang. Det nettopp budskapet mitt I min utdanning av klarspråkmedarbeidet, at om de ikke akkurat skal bli kloninger av Nakstad, så skal de systematisk bygge opp en slik erfaring og dannelse og kunnskap, at de kan I alle fall agere noe på samme måten, der hvor de skal gjøre sin viktige jobb for myndighetene. Tusen takk skal du ha. Da vi kommet til det aller siste innlegget I dag, og det ved professor Magne Nylenna, som en av redaktørene bak den boken vi har presentert I dag. Og Magnes innlegg da med titlen «Helsespråk I bokform». Vær så god. Ja, det vi har hørt nå, det altså smakebiter fra boka «Helsespråk» som blir publisert I dag. Boka resultat av et prosjekt som initiert av gruppe for norsk medisinsk fagspråk og finansiert av Språkrådet, Helse Sør-Øst ROF og Direktoratet for e-helse. Jeg vil også takke tidsskriftet Sykepleien og tidsskriftet for den norske legeforening for nyttig hjelp og støtte underveis I produksjon. Som vi har hørt, består boka av 23 kapittel, der 25 forfattere med ulik fagbakgrunn har vært bidragsytere. Gjennom 224 sider så presenteres helsespråkets både muligheter og utfordringer, ja, kanskje også problemer, Johan. Her beskrivelser av helsespråkets særpreg og eksempel på tiltak for å forbedre språket. Det ganske stor tematisk bredde på disse 224 sidene. Språkforskeren Heidi Gilstad fra NTNU gir den første norske definisjonen av helsespråk og drøfter begrepet fra sitt lingvistiske ståsted. Flere inne på helsespråkets svakheter og forbedringsbehov. Men først og fremst så det eksempel på innsatsområdet for å forbedre helsespråket som gis I boka. Det kan handle om pasientkommunikasjon, som vi har hørt Jan Frick snakke om, felles terminologier, som vi har hørt om både fra sykepleiere og fra Direktoratet for e-helse. Men det også eksempel på
kan vi si bevisst språkbruk I lærebøker, ordbøker og leksika som med på å forme vårt språk I dagliglivet. Norske avløserord som Petter Gjersvik presenterte, hører vi mer om. I disse tider det naturlig at pandemiinformasjon får en spesiell plass. Og innkallingsbrev fra sykehus, som jo etter hvert har utviklet seg til å bli ganske kompliserte juridiske dokument, har vært et innsatsområde der vi allerede har vist resultat. Vi har hørt statssekretæren nevne eksempler fra Helgelandssykehuset, og Helse Sør-Øst har nå ledet et prosjekt for å nettopp forbedre innkallingsbrevet, gjøre det enklere og mer forståelig. Og så går altså klarspråk som fenomen igjennom hele boka. Det et offentlig innsatsområde. Alle offentlige tjenester skal bruke et klart og tydelig språk, og helsetjenesten definitivt ikke noe unntak. Som alltid ser vi oss litt rundt og spør hvem kan vi lære av. NAV har allerede hatt et klarspråkprosjekt på gang, og juristene går faktisk foran. Hvem skulle trodd det? Førsteamanuensis Jon Christian Nordrum leder et prosjekt ved det juridiske fakultet ved Universitetet I Oslo og presenterer erfaringene fra det. Og så, hvor finner du nå denne omtalte boka? Boka publiseres som et supplement til kvartalstidsskriftet Mikael, som utgis av det norske medisinske selskap. Navnet Mikael, ja det har tidsskriftet etter den første professor I medisin I Norge, Mikael Skjeldrup. Han var også redaktør for Norges første medisinske tidsskrift, Eir, på begynnelsen av 1800-tallet. Boka Helsespråk fritt tilgjengelig på nettet. Der finnes den som enkelt kapittel som kan leses, deles, nedlastes og skrives ut, og hele boka kan også lastes ned som ett helhetlig PDF-dokument. Du finner boka ved å gå til det norske medisinske selskaps hjemmeside, dnms.no, eller hjemmesiden til tidsskriftet Mikael, mikaeljournal.no. Der velger du supplementer og klikker på helsespråk. Boka, tror vi, håper vi, kan være et hjelpemiddel I utdanning av helsepersonell, I utarbeidelse av informasjonsmateriell til pasienter og publikum, og til større språkbevissthet I alle deler av helsetjenesten. Vi håper at boka blir til nytte og inspirasjon I arbeidet for et bedre helsespråk. Takk skal du ha, Magne. Du har jo engasjert deg I helsespråket I omkring 40 år nå. Da har jeg to spørsmål avslutningsvis. Hvordan vil du si utviklingen gjennom disse 40 årene har vært? Vi hørte Petter Gjersvik fortalt at fra hans ståsted så hadde det blitt enklere og mer forståelse for å jobbe med helsespråk. Og hvis du ser litt I kikkerten, hvordan tror du de neste 10 årene vil se ut? Ja, det har skjedd en revolusjon I mine 40 år. Jeg begynte I tidsskrift fra Norske Legeforening tidlig på 1980-tallet. Da var tidsskriftet, jeg har nesten sagt, en godt bevart hemmelighet, I hvert fall for offentligheten. Det var et blad som kom til alle norske leger, men som ikke var kjent noe særlig utover de kretser, ja, knapt innen de kretser, vil jeg si. Ikke minst med internettets inntreden på midten av 1990-tallet. Tidsskriftet var blant det første å få en internettutgave I 1996. Så har jo tilgangen til medisinsk litteratur og kunnskap eksplodert for folk flest. Det betyr også at nysgjerrigheten på ordenes betydning har økt tilsvarende. Og parallelt med det så har vi altså, vi fikk pasientrettighetsloven I 1999 som tilplikter helsepersonell å gi informasjon etter pasientenes behov. Og den kunnskapstilgangen kombinert med den rettigheten pasientene har I dag, det forutsetter et annet språk enn det vi hadde for 40 år siden. Og hvordan ser det ut fremover? Ja, jeg tror utviklingen bare vil gå videre. Jeg har jo en tese om helsespråkets konvergens
Det vil si, for 200 år siden, så var det egentlig ikke stor forskjell på allmenn språk og fagspråk. Så fikk vi utviklet profesjonene utover på 1800-tallet, og for helsetjenesten så var jo det 20. århundre en eksplosjon I spesialiteter og kunnskapsproduksjon. Vi har nå 29, snart 33 autoriserte helsepersonellgrupper I Norge. Bare blant leger det 46 ulike spesialiteter. Alle utvikler sin egen terminologi og sitt eget språk. I den perioden så har fagspråket og allmennspråket delt seg og gått fra hverandre. Så ser vi altså fra midten av 1990-tallet at vi får det som jeg vil kalle en konvergens av de to språka. Det slutt på at folk flest snakker om sukkersyke eller kunstig nyre. Nå snakker folk flest om diabetes og dialyse, akkurat som fagfolk gjør det. På den andre siden, når vi hadde svininfluensa pandemin for en del år tilbake, så var det forsøk, det var jo landbruket som satte seg imot den betegnelsen, og man forsøkte å introdusere mer virologiske definisjoner, men det var svininfluensa som ble brukt også I det medisinske miljøet. På den måten så spiller disse ulike miljøer sammen og danner et felles språk som vi tror altså blir fremtidens helsespråk, forståelig både av fagfolk og av publikum. Flott, takk skal du ha. Da dette nettseminaret over. Takk til alle som har bidratt. Takk til alle innlederne. Takk til dere som har fulgt med på skjermen. Jeg håper riktig mange av dere vil ta en titt på boka. Vi har prøvd å gjøre den så tilgjengelig som mulig ved å legge ut alle kapitler og hele boka som PDF for alle som ønsker å lese. Vi håper også at dette ikke bare en enkeltstående nettseminar, men starten på noe mer, at helsespråk kommer på alles lepper, og at vi møtes igjen om ikke alt for lenge. Takk for nå.